himmel, hører vi. Himmelen kom, kanskje som dagen, tilfeldig, med blekt blått lys og rolige åndedrag. Rimfrosten kom, kan hende for himmelens skyld. Buskene står og puster hvitt med frosne doggperler i sitt hår. Himmel og rimfrost møtes, som når to elskende plutselig møtes på veiene, og sølvbjeller klinger, og ingen vet lenger hvem som kom først. Rimfrost og mild himmel. Det var en liten pust i bakken.